Kalle, er du flink til å skille fake news fra ekte nyheter? Jeg er det. Men nå skal ikke dette her handle om meg, sant, Jon? For det at det folk der hjemme sitter og lurer på, det er jo hvor god du, Jon Almos, og du, Mina Levi Carlsson, er til å skille fake news fra ekte nyheter. Derfor har jeg stelt i stand en liten konkurranse, der dere som deltakere skal vurdere om en lokal nyhet er en faktisk nyhet som har stått på trykk, eller om det er fake news funnet på av meg. Og for å presentere nyheten i en så troverdig ramme som mulig, så har jeg fått med meg NRKs legendariske nyhetsanker og min gode barndomsvenn Christian Borch. Gi en stor applaus! Yes! Da er vi klar. Er du klar, Christian Borch? Jeg er født klar. Flott, Christian. Da er det klart for første nyhetssak. Vi spiller fake eller fakta. Telen skriver om uenigheter ved det lokale kjøpesenteret. Får ikke selge flis. Senterledelsen på Tuvencenter nekter salg av flisprodukter på grunn av miljøhensyn. Butikksjef Eivind Ringstad fortviler. Ja, det skjønner jeg godt. Fake eller fakta, Jon og Mina? Man har nesten hatt svar. Ja, er det du som er faktasjekkeren? Du ser på meg. Jeg sier umiddelbart fakta, men av miljøhensyn ikke fordi det er stygt, da. Ja. Det kunne også vært. Men er det der en senterleder eller butikksjef? Det ser ut som han høggeren fra Vaselina Vilhofer. Ja. Men ok. Ja, du, altså, jeg går for fakta, jeg, altså. Ja, for når du selger flis, så sprer du på en måte plast i naturen. Overalt. Ja, så det henger på greip. Ja. Vi tror det er fakta. Dere tror det er fakta? Svaret er at denne mannen slett ikke fortviler. Tvert imot, dette er fake news. Ja, det er altså fake news, for den riktige saken er at Eivind fikk kjøpt seg nye tøfler. Altså, saken handler om Eivind Hagen som kjøpte seg svarte ulltøfler på Tuvencenter, og det var ikke fordi de var spesielt billige, det var fordi sålen på de gamle var utslitt. Det er ikke lett å være faktasjekker, altså. Det er ikke det, jeg tar det på min kappe. Ja. Må ikke dere avbryte vi er midt i en konkurranse. Ja, sorry. Christian, min gode venn. Vær så snill og fortell meg at du har en sak til oss. Vær så snill. Den handler om at kompisene Andreas Timenes og Tommy Haugland vandret 19 timer uten grunn. Det er Fæderlandsvennen som omtaler den oppsiktsvekkende saken. Ja, kan dette være virkelig sant da? 19 timer uten grunn? Så hvorfor ikke? Ja, man legger jo ned fritidsklubbene nå, så det er jo... Ungdommene har jo ikke så mye å ta seg til på kveldstid. Nei, fakta. Hva sier vi? Fakta? Ja. Prøver oss på den. Prøver oss på fakta? Ja. Det er helt riktig det, for dette er ekte news. Det er ikke sant, Christian? Jo da, kompiser vandret altså 19 timer uten grunn, fordi de hadde sett på internett at en gåtur uten stopp mellom Hånes og Arendal var beregnet til 15 timer, og det tok de som en utfordring. Og så ville de se om de kunne gå strekningen på de angitte 15 timene. Det kunne de ikke. De brukte 19 timer. Ja. Så det var kanskje en liten grunn allikevel, men kanskje en dårlig grunn. En sak til, vær så snill, Christian. Den går ut på at kunstner får 12 millioner for å dekorere rundkjøring i en bygd i Eid kommune. Dette ifølge Fjorda-bladet. Ja, dere vet hva jeg skal spørre om. 12 millioner er mye da. Folk ville reagert. Du dekorerer ikke en rundkjøring for 12 millioner. Nei, fake. Nei, fake. Og det er helt riktig. Det er fake. Ja. Christian, hva var det denne saken egentlig handlet om? Den handlet om at gambiske Abdoulis Gassama, som flyttet til Eid og ble den første svarte mannen i bygda. Vi skal ha en aller siste sak, Christian. Skal ikke vi det? Til slutt skal vi høre at man nå kutter i fritidstilbudet på sykehuset i Hallingdal. Jeg kommer til å savne karaokekveldene, sier sykepleier Reidun Matland til Halingdølen. Ja, altså de fjerner karaokeutstyret. Men det ser jo ikke noe ut som en karaokegjeng, akkurat. Det er en mikrofon. Det ser ut som en bingogjeng, kanskje, men ikke noen karaokegjeng. Jeg vet ikke. Hva sier du? Fakta. Magefølelsen. Ja, fakta. Ja. Fakta. Dette var rett og slett nok en gang fake news. Riktig overskrift var en herlig gladsak. Sykestugu har fått blærekikkert. Nå tenkte jeg det skal bli mye moro på sykestugu i Hallingdal fremover. Og akkurat som vi nå har skilt fake news fra ekte nyheter, så skal vi også skille tapere fra ekte vinnere. Kveldens vinner... Men vi er på lag her, er det ikke det? Nei, dere har konkurrert mot hverandre. Åja, det visste jeg ikke. Jeg trodde vi var på lag. Det var ganske tydelig hele tiden. Kveldens vinner, det er Mina! Gratulerer. Takk skal du ha. Hyggelig. Blir du med etter sending på en øl og kanskje litt vin og noen shotsglass, og så kanskje stikke en liten runde på strippebar og på narspill, og så bare våkne opp uten at vi vet hvor vi er? Ja, selvfølgelig. Ja. Naturlig.